Det virkelig ingen her som har laget noe mat til meg? Jeg en sulten liten stakkar. Jeg trenger mat. Hei sammen og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Here to Ruins her med meg i dag. I dag så tenkte jeg at vi skal få gjort ferdig i dag den renaissance-sim her. Jeg har spilt bitte litt utenfor kamera, sånn at vi skulle få litt gjennom framgangen her. Så det eneste vi mangler her nå er å komme til nivå 3 i en karriere. Da får vi da tilgang til første etasje, jeg har lyst til å si. Jeg er ganske sikker på at det er første etasje. Jeg skal sjekke for å være sikker. Da får vi da tilgang til første etasje. Så etter det så tenker jeg at vi da bytter ambisjon, sånn at vi da kan begynne å rydde litt grann i hagen. Da går vi da over på frilansbotanisten. Så det jeg da prøvde å si her er at jeg har spilt litt grann off camera, sånn at vi da kan få litt framgang. Så det vi egentlig bare venter her på nå er at vi skal komme oss på jobb, sånn at vi da kan få bli forfremmet i dag. Så nå drar vi da egentlig bare til biblioteket for å da få lest bøker, for det er jo en av de daglige oppgavene våre. Vi trenger ikke å gjøre det, men det er litt for at tiden skal gå litt fremover. Det er 16 timer til vi skal på jobb, så for å få de timene til å gå unna, så setter vi nå oss ned og leser her. Vi begynner egentlig å bli litt sultne. Klokka er 12:15 på natta, så jeg tviler kanskje på at det er noen ute her. Hva er det her? Gammelt ble nytt igjen. Denne plaketten er et minne om tiden du brukte på å grave jorden og oppdage eldgammel kunstgjenstander fra omgivelseskulturen. Hvis du pynter opp med en sånn hjemme, er det ingen tvil om at du har peiling på gammel stasj. Ok. Det som også er greia er at jeg har nå fjernet alt i inventoryen min. Jeg har satt det opp på loftet i huset vårt. Så jeg har ikke solgt det i det hele tatt, og så derfor så har jeg da også da solgt sånn som jeg følte at, vet du hva, det her jeg har lov til å selge, så for eksempel de følelsesfrukten og sånn. Så det er derfor vi da har 5.382 simoleoner nå. Men, vet du hva, Indi, jeg tror kanskje at vi stikker i en park her og ser om det er noen som lager noe mat, for vi trenger veldig mat nå også. Er det noen sånne, det er ingen griller her kanskje? Det er det ikke, så da er det dumt at vi sitter her, eventuelt. Så da tror jeg kanskje at vi drar til en annen park her. Hva gjør du? Snakk til planten. Ja, koselig. Hvor skal vi gå da? Kanskje vi skal dra til Willow Creek igjen da? Kanon, vær så snill, lage middag til meg. Det er en sulten liten, jeg har ikke lyst til å si hjemløs person, for vi er faktisk ikke hjemløse, vi bare må spare penger her. Og så kan du vaske hendene og sånn helt til vi blir reine. Skal vi se om det er noen bortover her. Ingen som har laget noe mat. Filleren. Håper det kommer noen. Så mens vi venter på det, så kan vi jo egentlig bare gå opp og fiske imens. Ellers så kan vi bare spille noe sjakk her, for jeg ser at det står noen sånne griller her også. Forhåpentligvis, vi krysser fingrene for at det kommer noen, selv om, herregud, det tviler så fælt. Klokka 2:30 om morgenen. 8 timer til vi skal på jobb. Vi har jo det her trekket der hvor vi aldri blir trøtt, så det var egentlig en superstor tabbe av meg til å ta den. Jeg burde egentlig tatt den helt igjen, for eksempel av sult. Men det er jo for sent å angre på det nå. Oi, du har nettopp fått regninger i posten. Du skylder 33.864 simoleoner og har 48 timer på deg på å betale før vi stenger det. Åh, takk og lov, så får vi det her gratis. Der var den fikset. Er det virkelig ingen her som har laget noe mat til meg? Jeg er en sulten liten stakkar. Jeg trenger mat. Feed me! Jeg er faktisk sulten jeg også. Så feed us both. 5 timer til vi skal på jobb. Da er jeg kommet til nivå 4 i logikk. Nå kan Indi lese middels avanserte logikkbøker. Supert. Bli forfremmet, den kan vi finne med en gang, for den får vi til nå i dag. Det burde skje noe veldig drastisk på jobb hvis vi ikke skal bli forfremmet her i dag også. Det er seriøst ingen i den parken her. Jeg har sett én person. Det er kanskje den samme som i stad. Hugo. Han kommer aldri livet til å lage mat her, vet du. Jeg kan betale det selv, men jeg gidder ikke. Du kan gå på doen her, og så kan du gå og vaske hendene et par ganger, sånn at vi får opp renheten her. Vi ser om det er noen bortover her nå som lager noe mat. Fortsatt ingenting. Hvorfor er det sånn at når du ikke trenger det, så lager de masse mat, men når du faktisk trenger det, så er det ingen som lager noen ting. Det er litt sånn smålig irriterende. For eksempel da i forrige episode, da ble 3 stykker lagde koldt bort til meg.
Og det var sånn, jeg fikk jo ikke tatt med meg, så jeg fikk jo liksom ikke gjort noen ting med det. Vi har egentlig veldig gode sånne behov til at vi, til at vi basically hjemløse, for vi har jo ikke mulighet enda til å komme oss inn I huset. Vi har jo bare tilgang til hagen. Der den ferdig. Nå skal du på jobb, du. Du, hallo, gå på jobben. Finally, jeg tror det der tok 5 minutter før vi fikk dratt på jobb her, og så vi var sånn ferdig med skiftet sitt før vi kom igjennom her. Herregud. Vi må få gjort ferdig den der botanistegreia, sånn at vi får fjernet litt grann her. Vi har jo... yes, der ble vi forfremmet. Forfremmet til frilansartikkelskribent. Indi har blitt forfremmet og kommer nå til å tjene 6 millioner mer per time, totalt 38 millioner per time. Hun har også fått følgende bonus, 590 millioner, stilben med eple, mugge og bøker, og flasker og blomster, og herregud, hvor mye bruker og selge inn historie-ID. Neste skifte tirsdag klokka 9. Neste vi skal da gjøre da, kommet til nivå 3 I 2 karrierer. Så vi må egentlig bare da begynne på neste karriere der. Men jeg tror ikke at jeg kommer til å stresse noe særlig med det, for det som sagt også, vi har utrolig mye her vi skal gjøre, altså som dere ser her så det mye som skal fikses her. Så, og med tanke på at vi trenger ikke soverom, så det ikke noe vits å prøve å lukke opp det her, det stort sett bare soverom som her. Så vi har jo bad nede her, vi har badkar der, vi har alt det vi trenger nede her faktisk. Så jeg tror ikke vi skal stresse noe særlig med det. Så derfor så da går vi da over til frilansbotanist. Den finner vi da under natur. Det første vi skal gjøre da plante noe 3 ganger og luke eller vanne plante 10 ganger. Da må vi prøve å se om vi kan finne noe rundt her. For eksempel den der går ikke... Jeg tror ikke vi har vært lenge nok på tomte her til at vi kan ta noe som helst. Åh, der den! Yes! Åh, nå stopper. Det bra, vet du. Kast inn den. Og så der. Yes! Herlig. Og så skal vi da luke eller vanne plantet 10 ganger. Jeg så at det var I den der parken I Wittenberg her, så var det da noen sånne planter som jeg kunne ta der. Så jeg tror kanskje at vi skal prøve oss på det. Opp. Skal vi se. Da kan vi da gå hit. Og så kan vi ta de her plantene. Hvor skal jeg få satt dem? Kan du ta så plante de forskjellige her? Thank you. Det bare går litt grann tregt, fordi det så mye på den tomta her. Der den ferdig. Så blir vi også da ferdige da med vannplanter 10 ganger, for vi har 12 planter ute her. Den var jo kjempeenkel. Da kan vi jo endelig begynne å fjerne gresset ute her, og det koster da 50 millioner per stykk. Så vi har da vi har nok til å få fjernet litt grann her. Og for å få fjernet da sånn bortover gangen her, I hvert fall tenker jeg at det viktig å få tatt. Nei, ikke gå og gjør det der. Kan du gå og vanne de plantene her etterpå? Jeg vet ikke helt om dere synes det juks, fordi jeg fikk jo sånne her I posten fra den der foreningen. Du må på do, du. Kan du løpe ned på den der tisseplanta nede der? Gå og gjødsle den. Jo, om dere synes det juks at jeg da tar de, fordi det utrolig mye som skal fikses I det huset her, så penger kommer til å faktisk bli et stort problem fremover. Så, men om dere synes det juks, så gjør jeg ikke det, men hvis det greit for dere, så vil jeg veldig gjerne gjøre det på den måten, for da får jeg litt mer simuloner, litt fortere. Kan du være så snill gå på do? Jesus Christ, så har du låst deg selv innom nå. Nå kommer det til å tisse på seg, vet dere. Så kan du ta gjødsle den. Så vanskelig var det. Jeg tror hun plages litt grann med å få komme inn til den innerste her. Så går det litt treit, fordi det så mye som skjer på den tomta her. Den utrolig stor også. Det den største tomta, pluss at det masse sånne ting. Det masse dildal. Å ja, nei, du kan ikke begynne med det her. Hallo, slutt. Du begynner å vanne de her og uten. Den skulle egentlig ikke gjøres. Ja, fyller den. Da det neste utvikle 5 forskjellige planter. Men siden vi nå har fått fullført av første målet her, fordi det andre målet at vi kan fjerne de her aloe vera plantene, det da altså de her. Og de koster 200
par stykk, så jeg tror jeg skal vente bitte litt med det. Men det vi egentlig kan gjøre da, jeg sitter med en penn, jeg vet ikke helt hvorfor jeg sitter med den. Det vi kan gjøre å fjerne de her gressgrenene. 6147 kalkulator. 6147 delt på 50. Da kan vi altså da fjerne 122. Det vi da starter med egentlig bare å fjerne her, og så fjerne da pengene som jeg har fått tilbake igjen etterpå. Å herregud, 122 stykker. Det her tok evig lang tid, men vi fikk vekk ganske mye her. Vi fikk jo da fjerne alle det her, hva heter det? Algene det det heter på norsk. Så vi har kommet en ganske grei vei på vei. Da må vi da fjerne, sånn at vi da nå har fjernet 122 stykker. Så det vil altså si at da tar vi da og regner 122 ganger som 50, det 6100. Nå har jeg glemt hvor mye jeg hadde fra før. Ok, jeg hadde 6147, så skal jeg da sitte igjen da med 47 millioner. Det neste målet vårt på hvis vi da kan hoppe tilbake til sånn at vi da blir ferdig med renessansesim, jo da mål 3 og 4. Da går vi da tilbake til kunnskap, og så går vi da på renessansesim igjen. Da skal vi da komme til nivå 3 i to forskjellige karrierer. Å herregud, kom til nivå 8. Jeg trodde det sto først 6 karrierer der, og bare sånn, å herregud. Neste tre karrierer, så vi må egentlig bare fortsette med karrierer her. Men kanskje vi skulle ha ventet litt med resten av den her. For å få fjernet de her hullene og sånn inne, så må vi da begynne med bodybuilder. Den finner vi da under trening, så kanskje vi skal begynne med den i stedet for kroppsbygger. Trene i 8 timer sammenlagt, og trene på et treningssenter. Vi får til den på 1, 2, 3. Altså, vi fikk jo til den allerede nå. Så kanskje vi bare skal stikke på treningssenteret og stikke dit for å trene. Det ble en veldig gjentagende setning, men vi stikker da ned dit for å da få trent litt. Så da er vi da allerede ferdig med den allerede. Dette går jo som en lekende lek. Hva skjer med dere gjentagende ordene mine i dag? Fordelen med å dra på treningssenteret der jo at du har en sånn liten kantine oppe i andre etasje, sånn at du da kan få spist litt grann oppe der. Tilbredt chili, det skal du ikke gjøre, men du kan gå hit og trene. Du kan spise litt etterpå. Kanskje det har vært lurt å spise først, men nei, vi tar det etterpå. Hvorfor oi, der har vi fått til den! Hoho! Den gikk kjapt. Da kan vi da begynne nå å fjerne kvister på gulvet innen, det egentlig veldig greit, men de koster 50 millioner per kvist, så vi trenger definitivt mer penger også. Jeg litt redd for at penger kan faktisk bli en issue for meg her, så jeg tror nok at jeg kommer til å begynne med å ta de der oppdragene som jeg får fra der arkeologiforbundene, for da får jeg litt mer penger. For det her en dyr challenge. Det så mye som skal gjøres. Men det vi skal gjøre å presse grensen i en time mens du energisk. Og så skal vi kjøpe 2 treningsapparater. Oi. Hvorfor da, når vi da fullfører det målet der, så kan vi da begynne å fjerne småmøbler og byggeobjekter som ikke større enn en rute. Og heller ikke da større, altså da høyere enn til livet på simmen. Og det vil jeg altså da si benker og stoler og sånne ting. Så jeg vet ikke helt hvor viktig det helt ennå, for det koster, skal vi se hvor mye jeg skriver her, 200 millioner per. Så det egentlig veldig dyrt å holde på her, så det derfor jeg vurderer veldig å da bare ta de der tingene som jeg får tilsendt. Kan du slutte? Å nei, du energisk nå! Ja, gå og spis da. Greit. Vi skal jo presse grensen, så vi må jo først bli sliten. Og jeg kommer til å merke etterhvert, for da husker jeg faktisk fra første gang jeg spilte den challengen her, at etterhvert som vi da får tømt huset for kvister og alt, så kommer det til å bli mye lettere å få spilt det spillet her. Det bare starten som veldig treg, når du da får fullført forskjellige ting. Hva skjer her nå? Åh, god. Den kantine her, det kan jeg feile med? Kan du gå og spise? Vær så snill! Oi, jobben til inni begynner om en time. Ok, dropp og spis det kan du gjøre på jobb. Du trenger moro, og du trenger hygiene. Så gå og først og fremst dusj.
ta deg en dusj, og så kan du gå opp og se på TV etterpå. Damn, jeg har ikke fått med meg det I det hele tatt. Hun avbryter å gjøre ting. Men vet du hva, folkens, da tror jeg kanskje at jeg avslutter denne episoden her nå. Legg gjerne igjen en kommentar hva du tenker angående det å jukse litt på pengebeholdningen, sånn at vi da... Fordi nå fikk jeg nettopp en ny varsel om at de har sendt enda mer til meg, så da får vi mye mer penger, så vi får mer fortgang I prosessen her. Fordi det her kommer til å bli en lang challenge. Så ikke vær bekymret for at jeg da jukser sånn at den da blir fort ferdig, for den her kommer ikke til å bli ferdig med det første, det lover jeg dere. Når jeg spilte den her første gang, så satt jeg konstant I en og en halv uke. Jeg den typen som kan rønne Rags to Riches på en kveld, liksom. Så ikke vær bekymret for at det her kommer til å bli fort ferdig. Det koster utrolig mye med alt det vi skal fjerne, og vi får ikke lov til å ta... det som vi får tilbake fra ting. Så penger virkelig en issue her, så legg gjerne igjen en kommentar under her på hva du tenker. Jeg håper at vi hver så snill kan få til å jukse litt på det, fordi som sagt, penger en issue. Da vil jeg også ha fått opp meg, så håper jeg at vi snart ses igjen. Ha det!